Velkommen til en screencast om screencast. For i dag så skal vi ta for oss hvordan man lager screencast, og akkurat nå lager jeg en screencast om hvordan vi skal lage screencast. Dere kjenner jo nå veldig godt disse opplæringsvideoene som jeg er så glad i. Jeg synes det et veldig godt hjelpemiddel for meg som lærer. Jeg vil også at du skal lære deg hvordan du lager disse screencastene. Og vi kommer til å bruke et program som heter Camtasia Relay, som veldig enkelt. Jeg pleier ofte å kalle det for det enkleste dataprogrammet jeg har lært bort noensinne. Når vi først befinner oss her på screencast.no, så kan jeg fortelle at her nede så ligger det en link til opplæringsvideo om Camtasia Relay. Du kan med fordel ha sett på denne før du møter opp til forelesningen om screencast. Nå det altså dere som skal lage opplæringsvideoene. Det vil si at du tar fram et eller annet program, så skal du fortelle og forklare til noe. Hvis jeg for eksempel skal lage en screencast av hvordan setter jeg inn et bilde i Word, så sier jeg trykk på sett inn, velg utklipp, gå bort til høyre og skriv inn pokal, trykk søk, vent til det kommer opp forslag på hvilke bilder det kan være, og så trykker man på bildet for så å sette det inn i Word. Det kunne vært en eksempel hvis du skulle lage en screencast på opplæring i forhold til hvordan setter man et bilde av en pokal i, setter inn et bilde i Microsoft Word. Men dere får lov til å gjøre akkurat hva dere vil når dere skal lage screencasten. Her ligger oppgaven. Dere skal lage en opplæringsvideo om screencast på 3-5 minutter. Det skal være et læremiddel der du viser og forklarer fremgangsmåter på skjermen samtidig som du gjør en forklarende kommentar sånn som jeg gjør akkurat nå for det som utføres på skjermen. Og til slutt så skal det leveres en link inn i fronter med denne opplæringsfilmen. Du bruker altså programmet Camtasia Relay. Jeg kommer tilbake til den om et litt øyeblikk. Du går inn på når du har lagd opptaket, så får du tilbake en e-post som ser ut noe sånt som dette her. Her det en e-post jeg har fått tilbake fra Relay-serveren, altså screencast-programmet. Og her går man inn, så trykker man på en av linkene, for eksempel noen av de som heter Flash. Og da får man fram opplæringsvideoen, og det dere skal gjøre, dere skal kopiere linken på toppen her, og det den linken som dere skal levere inn i fronter. Sånn ser programmet Camtasia Relay ut. Når du kommer inn, så velger du standardoppsett som valg, og så skriver du inn en eller annen titel på fila, og så trykker du record. Se ellers denne opplæringsvideoen om Camtasia Relay. Hvis du ikke har Camtasia Relay på PC-en din, så må du laste ned den før du kommer til forelesningen. Og da går du ut på denne adressen her, relayhiof.no. Der kan du logge deg inn og få oversikt over opptakene dine. Og det du skal gjøre når du logger deg inn med ditt vanlige brukernavn og passord, så trykker du på sign in. Og når du har logget deg inn på relayhiof.no, så kan du gå bort til høyre her, og så kan du trykke på download Camtasia Relay Recorders. Så laster du ned den programvaren som du trenger på din egen PC for å lage disse screencastene. Screencast kan du lage fra hvor som helst, du trenger ikke å være på Høgskolen i Østfold, men du trenger å ha en brukerkonto på Høgskolen i Østfold for å få det til. Ok, da ses vi på forelesningen der vi lærer å lage digitale læringsmidler. Vi ses, ha det bra!